Ok, Karl-Tak, Erlend og Marvin. Hei. Hei. Du, dere har sagt at I et intervju har lest at dere ikke redde for å være catchy. Nei. Men hvorfor skulle man være redd for å være catchy? Ja, men jeg har sikkert tenkt mest på band som I den hardere enden av skalaen, holdt jeg på å si. Men nei, jeg tror ikke... De ikke alle inn I den sjangen som liksom like opphengt I å skrive hooks og liksom... Ja, det kan fort bli litt... folk vil forholde seg litt undergrunn. Ja. Som jeg kan forstå, men vi ikke akkurat føler oss ikke som det bandet. Nei, vi har jo for eksempel blitt anklagd for å bare tenke på at låtene våre skal på radio og den slags, men... nei, men som sagt så... Nei, vi tenker ikke på den måten heller at det skal, om å gjøre at det skal være så forbannet catchy og den slags heller. Hvorfor det? Nei, hovedsaken må jo være at det bra. Blir bare sånn som det blir, ja. Og det viktigste at vi synes det fett selv. Så tenker vi ikke så mye på om sangen for hard eller for ja, melodiøs, jeg vet ikke. Jeg driver ikke over med å analysere ting, I hvert fall. Hvorfor ikke hva? Hvorfor vi ikke overanalyserer ting? Fordi vi har aldri gjort det, og det har føltes ut som et band, og vi kan gjøre hva vi vil. Vi ikke har kommet fra noen spesielle scener, og ikke prøve med å passe inn I noen scener. Vi har bare lyst til å gjøre det vi synes fett. Vi bare oss selv med. Ja. Hvorfor det? Nei, det... Ikke det bare best å være seg selv med? Det er ofte det enkleste, det. Det ja. Du kan ikke drive og... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Jeg prøver ikke å lure folk. Hvorfor det? Hvorfor vi ikke prøver å lure folk? Hvorfor prøver vi ikke å lure folk? Jeg tror kanskje vi burde begynne å prøve på det. Ja. Nå ble vi nettopp anklaget for å være Illuminati og sånt. Det jo litt gøy når det skjer sånne ting, så... Nei, vi skal prøve å skjerpe oss på lurefronten. Lure litt flere folk.